Hei, mitt navn Andreas, og i denne videoen skal vi gå gjennom hvordan køsystemet fungerer. En kø åpnes som oftest når det er øvingstimer, og det er mulighet for å få en-til-en hjelp eller hjelp i små grupper med hjelpelærer eller faglærer. Når en kø åpnes, så vil dere få beskjed om det i køkanalen. Hvis vi ser inn i køkanalen, så ser du at det har kommet en melding om at køen er åpen, og det er mulig å stille seg i kø ved å trykke på emojien under meldingen. Det er også en viktig beskjed her om at dere må være tilkoblet et venterom, eller et annet voice-aktivert rom, for eksempel et grupperom, for å bli med i køen. Hvis du ikke er i et voice-aktivert rom når det blir din tur, så risikerer du å bli skippet fra køen. Du vil få en beskjed fra programmet om at du er først i køa når det er din tur neste. Det finnes noen kommandoer du kan skrive inn for å se din posisjon nå i køa. Den viktigste er denne slash pos. Den kan dere skrive inn her i køkanalen, og så vil dere få en beskjed via privat melding om hvor dere er i køa. Hvis jeg trykker på denne ett-tallet nå, så vil dere se at køen har oppdatert seg. Kø nummer 1 har én bruker i seg, og det er meg. Videre har jeg fått beskjed fra programmet om at jeg har stilt meg i kø, og min posisjon per nå er nummer 1. Det er mulig at det er mer enn én kø. I det tilfellet så kommer hjelpelærer eller lærer til å fortelle dere hva de forskjellige køen representerer. Når det er din tur i køa, så vil læreren hente dere inn i et privat rom som er usynlig for de andre studentene. Det ser slik ut. Da ser du at jeg har blitt hentet inn i et privat rom sammen med vel, meg selv i dette tilfellet, men det vil da være en hjelpelærer eller lærer som sitter inn her og kan hjelp dere ved å dele skjerm eller svare på spørsmål. Når dere er ferdig, så kobler dere fra rommet eller hopper inn i et annet rom. En ting dere må være obs på er at selv om dere nå har blitt klarert ut av køa, så vil denne emojien fortsatt ha registrert ditt trykk. Så hvis du har lyst til å bli med i køa igjen, så må du trykke den bort, og så en gang til. Og da ser du at jeg har blitt registrert i køa en annen gang. Hvis du ikke lenger ønsker å være med i køa, så kan du lett melde deg ut ved å trykke bort emojien igjen. Og da vil du få en beskjed om at du har blitt fjernet fra køa.